Nå reiser jeg mot Røros, ja. Og fra Stjørdal til Røros er det drøye 2,5 timers kjøretur. Men for en tur, altså. Men etter hvert blir veiene dårligere. Og det dukker opp snåle vesener med rare horn på, foran meg på veien. Hva er det du har så lei deg for, da? Så da er det bare å komme med en melding med en gang. Kjører du her, så ta det litt pent dette stykket her. Det er flere enn oss i bobil som liker denne asfaltveien. Og så nærmer jeg meg Røros, da, som jeg også besøkte i 2015 og skrev litt om på bloggen min den gangen. Og så tenker jeg å parkere på bobilparkeringen, der hvor idrettslaget har gjort i stand for oss, vet du. Trivelig å være tilbake igjen i de velkjente gatene. Dette er stas, altså. Også så koselig. Det blir en fin ettermiddag, jeg treffer hyggelige bobilfolk, og jeg koser meg utover kvelden. Til på morgenen, så er det stille og rolig her. Ja, med en kaffe opp i veien. I dag skal jeg se mer av byen, og jeg starter på potteriet. Og her treffer jeg Robin, som eier og driver dette stedet. Han har vært her i 17 år, og pottemakerverkstedet har vært her siden 93. Dette er flotte ting med historisk dekor. Og så rusler jeg innom kjerka i byen. Ferdigbygget i 1784, også kalt Bergstadens svir. Og så rusler jeg over Harald Solbergs plass. Og den store kunstneren bodde her på Røros han fra 1902 til 1905. Og apropos trivelige trehusbyer, som jeg har sett en del av. Dette er en av dem, altså. Virkelig. Kose meg her. Og her oppe på slagghaugene får jeg et fantastisk overblikk over hele Røros by. Og disse haugene er smelta gråberg, som er avfall fra utsmelting av metaller. Og de har blitt dannet gjennom mer enn 300 års smeltevirksomhet på Røros. Og så rusler jeg ned det som blir kalt for Pippi-bakken. Det er noen legendariske scener fra Pippi Langstrømpe ble spilt inn. Og her bodde fattigfolket på Røros. Og forfatter Johan Falkberget, som selv var fra Røros, og jobbet også som gruvearbeider, har beskrevet hvordan arbeidsfolket hadde det her i byen i flere romaner. Men nå, etter rykter om en fantastisk gulasjsuppe, så stikker jeg innom Frøyas hus. Og her er det trivelig, altså. Se på denne bakgården. Og når jeg kommer, så har de nettopp åpnet. Og jeg bestiller selvfølgelig en gulasjsuppe. Og noe godt å drikke. En lokalprodusert blåbærbrus. Å, den smakte så godt. Og det samme gjorde suppa. Ah. Og så blir det galleribesøk på meg, vet du. Som vanlig. Her i byen er et aktivt kunstnermiljø, og her finner du kreative kunsthåndverkere i alle varianter. Se på dette her. Og her finner du de fantastiske arbeidene til Per Lysgård, som har jobbet her på heltid siden 1987. Og denne kunstneren har virkelig utviklet et skulpturelt uttrykk, inspirert av de særegne formene i havets dyr- og planteliv. Og her kan du også kjøpe fargerike kopper og boller og vaser. Ting det er greit å pakke ned i kofferten eller i bobilen når du har vært på besøk her. Så stikk innom her, folkens. Dette er virkelig spennende saker, altså. Og så forlater jeg Røros for denne gangen. Og neste gang skal jeg besøke gruvene. Da reiser jeg fra Røros mot Dovre. Ja, og det skal bli litt av en biltur. Følg med!